plass i en folketom by. Slår meg at det aldri var ment for å bli, og går videre som en deppa stereotypi. Det er klart jeg skulle komme videre, men det har satt seg fast på netthinna mi. Det er alltid mange ting jeg burde ha gjort bedre, og det er alltid notidspressen som må få svi. Gatelyktene seiler forbi, bor i en by for melankoli. Skulle sett at det her kunne komme i havn, for tida er jeg bare en natteravn. Ser meg blind, vakler inn, prøver å glemme, og et sekund er det bare meg igjen. Snart kjem de samme tankene på ny, og klokka tikker videre mot morgengry.